Og popper som peis. Dårlig. Herregud. Det går litt sånn. Vi har særlig klar. De er alle hvite unntatt en som er svart. De mobber han på grunn av en svart. Rasister! Rosenborg! Jeg kan ikke tenne på den bensinen. Frisk på foten min. Det blir vår. Gris. One life, Saks in the air. Han på YouTube. Hvis du sånn 5 days eller sånn get six-pack fast. Og så... Hallo? Jeg og Stine lovte at jeg skulle være med til foreldrene når vi kommer tilbake. Skal vi det? Vi har nettopp spist, vi.